Hei og gratulerer så mye på denne litt annerledes utgaven av 17. mai I år. Jeg heter Carl Magnus og går på Luftkrigsskolen, og I år så det jeg som har fått æren av å holde tale og bekranse minnesmonumentet for de falne ved Stavne kirkegård. Da jeg ble sendt hjem fra skolen sammen med de andre kadettene I mars på grunn av covid-19, så gjør dette at jeg må nøye meg med å si noen ord over denne digitale plattformen, I stedet for å få vært fysisk til stede på Stavne. 17. mai normalt en dag som forbundet med hygge, festligheter, god mat og drikke, godt humør og ikke minst god latter. Men dagen kan også forbindes med stress rundt kakebaking, pussing av sølv, stryking av bunader og norske flagg og andre forberedelser. 17. mai pleier med andre ord å være en dag med en rekke inntrykk og sterk nasjonalfølelse. I år så dagen veldig annerledes. Der vi I 2017, 18 og 19 samlet oss I store forsamlinger med mye latter, hurrarop og utallige inntrykk, så vil dagen I år være preget av noe annet også. Korona har påvirket hverdagen vår på alle måter. Men vi har imidlertid tilpasset oss, og etter hvert har det unormale begynt å bli mer normalt. Dessverre tillater ikke omstendighetene store ansamlinger av mennesker, og 17. mai-tog og kollektiv is- og pølsespising, som normalt hører dagen til, blir vanskeligere å gjennomføre. Men all feiringen må ikke legges helt på hylla. Annerledesdagen byr på en anledning til å pleie familie, vennskap, forhold og kanskje ta en telefon til en du ikke har snakket med på en god stund. Dagen kan også være en anledning til å minnes de som en gang kjempet for vår selvstendighet, slik at vi kan feire nasjonaldagen sånn som vi gjør I dag. Jeg ønsker selvfølgelig ikke at krig og urett skal få hovedfokus på nasjonaldagen vår, men vi bør offre det en tanke. For selv om vi bruker denne dagen til å markere den norske grunnloven og friheten vi har her I landet, så har det ikke alltid vært sånn. Friheten vi feirer 17. mai ble 5 år frarøvet oss av en fremmed okkupasjonsmakt. Disse 5 årene ga oss verdifull læring, nemlig at friheten ikke skal tas for gitt, vi må kjempe for den. Under 2. verdenskrig så dannet det seg flere motstandsbevegelser som kjempet tappert for Norge. Men disse klarte ikke å stå imot okkupasjonen alene. Briter, franskmenn og andre allierte bistod oss I kampen på norsk jord. Disse modige kvinner og menn offret mye for friheten, for at vi skal kunne ha det som vi har det I dag. Mange offret alt. Av britene som mistet livet I kampen mot Tyskland, så ligger 155 gravlagt på Stavne kirkegård. Disse falt I striden mot uretten, og I dag et symbol på kampen for friheten som vi setter så høyt I Norge. Sammenligner vi disse 5 årene med årets feiring, ser vi raskt at forskjellen på friheten vi kan utøve enorm. Med dette I tankene så håper jeg det norske folk velger å feire innenfor de rammene som satt, og ikke velger å utfordre myndighetenes beslutninger. For den friheten vi har, den ikke gratis, og den skal ikke tas for gitt. Det viktig å hedre de som ga sitt liv for vår frihet. Uten dem det ikke sikkert at vi I frihet kunne svinge det norske, røde, hvite og blå flagget, rope hurra hver eneste 17. mai som vi har gjort de siste 75 årene. Og uten dem det ikke sikkert at vi kunne ha feiret de neste 75 selvstendig heller. Tusen takk.